Det er jo fantastisk i Norge at det har kommet en helt, helt fantastisk sak som jeg synes er nydelig. Det er jo vaksinesaken. Altså vaksinemotstanderne er helt fantastisk. Det er jo en dame som har stått frem der og kjempet for en litt annen fremtid for også våre barn. Fantastisk vaksinemotstander. Det er noen som mener at hun vaksinemotstanderen ikke har rett til å uttale seg i debatten fordi hun mangler en liten detalj i argumentasjonsrekken sin, nemlig kunnskap. Men det er jeg ikke enig i. Jeg synes at hun er helt fantastisk, for hun har jo ikke lest seg til fakta i denne saken. Nei, hun har følt seg til fakta i denne saken. Og derfor så har jeg latt meg inspirere av Jan Eggums En natt forbi til å hylle denne vaksinstanden. Min kropp blir kvalm av små vaksiner som stenger kusma ute. Jeg har fått angst for medisiner. Jeg er en nålepute, en slags fobi. Det er blitt et hysteri. Sølje Bergmann sa klart ifra at litt meslinger bør barna ha. For det er jo ingen som har dødd av meslinger. Eller, jo det er det kanskje da, men det er ikke på de internetsidene jeg leser for tiden. For jeg så alt med nye briller da hun sto frem i VG. For hun er Cæsars skuespiller. Det er jo nesten lege. Besatt fordi små barn blir stukket i. Røde hunder, gi dem det. De trenger noe å smittes med. Ingen leger anbefaler vaksiner. Eller, jo, noen leger anbefaler vaksiner da. Mange leger anbefaler vaksiner. Alle leger egentlig, men en forsker holder hardt på makta. Begrunner allting faglig. Men hva er vitenskap og fakta mot ei som blogger daglig? En slags fobi. La oss alle bli vaksinefri, så kan vi leve på vann og luft, på kjærlighet og blomsterduft. Kun vaksinert mot sunn fornuft.